Og hvis ikke er det å justere litt, kanskje kan det være greit. Ja, det er godt. Vi kommer til å få en grønn flaske, skal det være. Er du klar? Kjekken! Nå må du følge deg, her kommer kjekken! Han er også kjekk! Litt over! Og Victor! Han er også kjent. Han kjører på ski. Stavene høyt oppe. Har opp bra balanse. Og klarer seg veldig fint. Vi gjør. Kom igjen, Ole! Kom igjen, Ole! Det er bare så opp. Ja, opp. Ja, det er størst. Den ble ikke rett klart. Og ble altså ikke godkjent. Til at vi ser ikke Ole der. Der er vi klar igjen. Ja, det var morsomt med Ole Petter. Hoppa. Det er også mulig til å hoppe. Da får man kanskje en ekstra poeng. Her kommer Oskar. Han har fått seg fartbokse. Skal vi se. Det gikk veldig bra. Aron Flash sa til meg tidligere i dag. Skal vi komme igjen. Så kommer han. Det var tre ganger så langt. Er det Bendik da? Han er 14 år. Kommer på 7. Bendik. Han er Bendik da. Det er fint. Han klarte seg veldig bra. Han skulle her for 2 år siden. Så er det bort. Ja, det er litt sent å se. Vi er også Anders som på snowboard. Forløpet den yngste. Nei, så reiser, og det ser vi jo hvorfor. Nå skal vi se da. Han trengte seg litt sofa. Han skal sitte på kameranet. Du gjør. Nå skal vi. Det er en fin fart. Politiet kommer, og han kommer litt. Vi har mistet noen under fart da. Takk at han holder da. Det er litt bra. Oi, oi, oi.
Här har sig personer i stöd på 80 meter i hoppbacken. Jag får se på hoppen och stålna. Här är det Det är det kriget som har mig. Det är det kriget som har mig.
Han har ikke så stor takk til seg. Det gikk ikke bra. Det gikk ikke bra dette her. Det betyr at han får en takk. Hjelpe to av en gang. Det ser ut som det er ganske tungt til hjelpen i jorda der. Herman, og det gikk. Det kommer inn til Egil. Han tar bare for vinnerklokken. Han er utsett her. Og så kommer prinsessa. Det slår mot. Maria, nå kan det hende når det blir vasket. Men jeg tror Maria gjør alt for å komme over. Nå kommer Marisa Pansen igjen nå. Hun står jo på første siden der, tar dere. Og hun tar ut til å se. Det er nesten som hun gjør. Steinere. Det neste er jeg veldig stent på. Han var altså med her når han var i studio, og nå gjør det bedre og bedre og bedre og bedre og bedre. Nå er han med Ola, som tredje gangen han er med. Ola har klaret seg veldig bra med skolen. 24 år, det er en sympat penge. Vi ser her da. Vi ser på ham da. Han har et bra faktisk. Og klarer det. Det er en som bare står dere, det er Hedrik. Her kommer Hedrik. Vi følger med, og Henrik har flukket ut, så det er ikke bort der, det er så bort. 10 år, og her har de kjempeheier litt som heier på. Men vi flukker ut, og det er ikke bort. Publikum vil at du skal hoppe her nå, Marius. Skal vi se om han gjør det? Det gjør han ikke. Han kroger veldig. Og det er jo synd at han klarer å komme seg over. Det gjør han. Det gjør han. Og han kommer helt til halvdelen. Det er ikke tid for å være med. Han kommer til å spille en seksjon her. Bra! Og det du sier med farta, vi skal ganske mange mer på det. Da gjør vi klar syke og slette liste her. Jeg har den som er klar, og som klarte seg første omgang. Det var Theo, 12 år, som gleder seg. Og vi kan først slette i starten. Er du ikke for flisa nå? Ja. Er du våt innen den gangen, eller? Guri! Ja, vi startet seg bra i første gang her, og så går mye mindre fatta. Og så skal vi se det her. Og så er det bra. Bra, til over. Så da er det om å gjøre å ikke toge opp og snakke som vi gjør det. Er det ikke godkjent? Vet du fra kristen! Det er Sia Stolensen, men det er... Ja, Stokler. Og han er 9 år. Han har satt seg godt ned og hukket seg ned fra Stolensen. Han har satt seg ned til han. Han har satt seg ned. Og det blir mer godkjent. Men det er godkjent! Ja, jeg er ikke helt sikker. Det var storbrunnen din også. Ja, det var det. 10 år. Du får frier. Så kommer en til her. Vi er sammen med Hjelmesen. Takk for ikke å sette på. Jeg stabler god balanse. Så vi ser om vi kan... Veldig bra. Så kan
du ta av deg den genseren, så kan du få deg jakken. Så står det Scott. Han god på daler. Kan du se på skjøpet? Det var glad i daglig.
Ja, det må jeg si. Og hvis jeg sier det programmet, så står det her at Silla er sur og alltid grå. Og vi ser at vi spiller. Vi har tjent meg litt. Stoppere! Ja, Ola, han er i år, og han har fått gjennom å ha plass.
Oh,
Flott undersøk, hva er det? Det er mye.